Min kjæreste hadde hemmelige møter. Jeg hadde bevisene. Mitt navn er Kari, jeg er 28 år gammel og bor i Bergen, Norge. Jeg har alltid trodd at forholdet mitt med Sindre, 30 år, var basert på tillit, kjærlighet og nærhet. Vi hadde vært sammen i 3 år, delt drømmer, reiser og fremtidsplaner. Sindre var IT-ingeniør, og jeg jobbet som grafisk designer. Vår rutine virket perfekt, kaféer i Bryggen, turer til Fløyen, båtturer i fjordene og rolige ettermiddager med å utforske små nærliggende landsbyer. Jeg stolte blindt på ham og trodde vi hadde et ubrytelig bånd. Alt begynte en kald fredag i november. Sindre og jeg gjorde oss klare for en liten fest med nære venner i Sandviken. Jeg la merke til noe merkelig. Han var mer reservert på WhatsApp, gjemte telefonen og brukte lang tid på å svare på meldinger. Først trodde jeg det bare var jobbstress, men en magefølelse begynte å vokse inni meg. Under festen virket han fjern, smilte mekanisk, snakket med vennene, men unngikk å se meg i øynene. Den stille uroen begynte å gnage på tankene mine. Senere, da han gikk på toalettet, la jeg merke til at telefonen lå på bordet, ulyst. Hjertet mitt begynte å slå raskt, og en impuls fikk meg til å se. Det jeg fant, endret alt, meldinger, bilder og tidspunkter for møter med en annen kvinne, nøye planlagt. Sindre hadde holdt et hemmelig forhold i måneder, kanskje år. Hvert smil, hver gest av hengivenhet han ga meg, virket innøvd. Tilliten jeg hadde bygget opp i årevis, ble ødelagt på sekunder, og vantro fylte meg. De påfølgende dagene prøvde jeg å konfrontere ham diskret. Jeg spurte tilfeldig om noen mistenkelige meldinger, men han så bort og fant på unnskyldninger. Jeg visste at jeg trengte konkrete bevis før jeg tok noen avgjørelse. En lørdag bestemte jeg meg for å følge etter ham. Han sa han skulle treffe en venn i sentrum. GPS-en på telefonen min viste veien til Fjordbyen, et stille boligområde i Bergen. Der så jeg noe som knuste hjertet mitt. Sindre møtte en annen kvinne, og omfavnelsen deres var intim, altfor kjent til å bare være vennskap. Blikket, smilet og måten de oppførte seg på avslørte alt, han skjulte et parallelt forhold. Jeg kjente brystet mitt stramme, en blanding av sinne, tristhet og vantro. Jeg ville løpe bort til dem, rope, konfrontere, men måtte holde meg rolig. Jeg satte meg diskret på en benk, observerte, mens fin regn dryppet over gatene og reflekterte min stillhet og sjokk. Hver bevegelse deres virket nøye planlagt for å skjule sannheten. Da Sindre kom hjem den kvelden, var jeg forberedt. Jeg møtte blikket hans og sa, «Sindre, jeg vet om de hemmelige møtene». Han ble blek, stammet og forsøkte å forklare seg. Han sa det ikke betydde noe og at han var forvirret over følelsene sine, men jeg hadde allerede sett meldinger, bilder og bevis på hemmelige møter. Tilliten bygget opp i 3 år var borte, og det var ingen vei tilbake. Hans reaksjon spilte ingen rolle lenger. Jeg måtte tenke på meg selv. Smerten var intens, men jeg innså at situasjonen også ga en verdifull lærdom. Ofte ignorerer vi advarselsignaler, tror alt er bra, og lar oss lure av fasader. Men sannheten kommer alltid frem, og å lære å gjenkjenne den er essensielt for å beskytte vår emosjonelle integritet. Jeg lærte at å stole på seg selv er like viktig som å stole på andre, og at vi må verdsette vår verdighet over ethvert forhold. De påfølgende dagene begynte jeg å reflektere over hvert minne vi delte, kaféene i Bryggen, turene i Fløyen, båtturene i fjorden, latteren og klemmene som nå virket innøvd. Hvert minne var preget av svikets skygge, men samtidig innså jeg at livet ga en mulighet til vekst. Det var på tide å sette meg selv først, beskytte hjertet mitt og styrke meg følelsesmessig. Jeg bestemte meg for å avslutte forholdet. Ikke for hevn, men for å leve min egen sannhet. Jeg snakket med Sindre på en fast og klar måte, det var ikke plass for unnskyldninger, løgner eller tomme anger. Han hadde ødelagt tilliten jeg hadde bygget i årevis, og den kunne ikke gjenopprettes uten ekte forpliktelse. Jeg forsto at personlig frihet og selvrespekt er viktigere enn å opprettholde et forhold med noen som ikke verdsetter oss. Etter bruddet følte jeg en uventet lettelse. Smerten var fortsatt der, men det var klarhet. Jeg begynte å gjenoppbygge Bergen alene. Jeg utforsket gater jeg ikke hadde besøkt på år, gikk tilbake til kaféene jeg elsket, tilbrukte ettermiddager med å beundre fjordene og kjente den kalde brisen på turer i Fløyen med et nytt perspektiv.
Jeg innså at sviket, selv om det var smertefullt, hadde gitt meg muligheten til å revurdere livet mitt, verdiene mine og prioriteringene mine. I månedene som fulgte, fokuserte jeg på profesjonelle prosjekter og styrket ekte vennskap. Jeg innså at vi ofte investerer så mye i forhold at vi ignorerer advarselssignaler og lar løgner bli en del av hverdagen. Jeg lærte at det å respektere seg selv er første steg til å bygge et autentisk liv. Smerten av sviket var intens, men også frigjørende. For første gang følte jeg at livet var under min kontroll, at mine valg ikke trengte å formes av noen som hadde foraktet meg. I dag, når jeg ser tilbake, ser jeg at denne opplevelsen ga en verdifull lærdom. Advarselssignaler bør ikke ignoreres, tillit bygges med handling, ikke bare ord, og vår egen lykke bør alltid komme først. Å oppdage Sindres hemmelige møter var ødeleggende, men lærte meg å verdsette meg selv, respektere grensene mine og velge mennesker som virkelig fortjener min kjærlighet og tillit. Hver tåre som ble felt, tjente som påminnelse om at emosjonell frihet og autentisitet er mer verdt enn enhver illusorisk komfort. Hvis du kan relatere til denne historien, del dine erfaringer i kommentarene, klikk på kortene for å se andre ekte forholdshistorier, og abonner på kanalen for flere gripende historier om kjærlighet, svik og overvinnelse. Din historie fortjener også å bli hørt, og sammen kan vi lære å gjenkjenne sannheten før det er for sent.